Ikke ta med midtbanen nå! Kom igjen, gutter! Så kommer ingen dette veien.
Hobby nå! Hobby, hobby. Men det är bra, det är likt där något Kim. Bra Kim! Øyvind, jeg ser gjerne at du unngår de duellene. Du er veldig viktig å ha med i resten av kampen. Bra det är typ. Upp i! Följ lite. Anders kommer. Ja, Kim får. Fred är 2 här och Fred. Ballen i
Det var nok til den lille touchen at den... Ja, den kom opp med flasker, det. Bra, det er gud! Da sa jeg hjem igjen! Hjem! Hjem! Bra, med deg med en gang! Det er bra, Nadjib! Bra, Sondre! Bilda! Herlig! Nei, ikke rolig, Nadjib. Lars! Halla! Ja, ja, ja! Kom igjen, Øystein! Sikra Jonas! Bra jobba, Fred! En gang. Ja, bare å prøve. Ja, løpte av varmere. Skal jeg varme opp? Ja. Jeg må varme opp. Jeg får det! Kom igjen da! Nå se på den der... Se, Marius hadde... 13 mål. Jeg dømmer det. Passe bak, passe bak! Ja. Nei! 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 Han har skåret selv. Nei, du, han har sprittet seg da! Vi faller på, vi tar på!
jobbe på. Kom igjen, gutter! Kom ut da! Redd. Gitt! Den blå! Kom igjen! Lang kast med Fred! Ikke tømme midten nå! Bra, Sondre! Jeg ligger bra! Niklas! Kom på, høyre! Kom der!
På rette siden nå! Eriksen eller Nadju, litt lenger ned I banen! Ta ut åtteren! Nei, kjent opp den der! Inn I bort! Sondre, legg deg ned sammen med Øyvind og Jonas, og så trekker Nadjib et hardt lenger ned. Ja. Og klokken der. Falta Øyvind. Bra, Jonas! Hey,
Kom igjen, gutter! Tell opp bak her, da! Herlig, Fred! Høyre! Han ser ikke. Må du si ifra, Marius, at du kommer der? Kan da får du nær og gjennom. Kjøre! Kjøre! Det å hjelpe, Marius. Bra, Fred! Helt greit. Lenger ned, Anders!